Sommerferien varer drøyt 100 dager, før skolen spolerer humøret. Derfor det så viktig for folk på vår alder å finne på noe å gjøre. Bygge raketter og slåss med en mumi, og klatre opp en bratt fasade. Og oppdage noe som slett ikke finnes, og hjelpe sjimpanser å bade. Sett på tidevann, og bygge nanobot i Frankensteins hjerne igjen. Og finne en ute tull, mal hele byen gul, din søsken til vanvittinne. Som du forstår, det mye å finne på før høstens skolestart. Så bli med oss for Phineas and Ferb, vi finner på mye rart. Så bli med oss for Phineas and Ferb, vi finner på mye rart. Mor! Phineas and Ferb lager en serieintro!